Å hoppe i høyet er ingen ukjent beskjeftigelse for Norges 24 år gamle storturner Åge Storhaug. Her på den gamle loven har Storhaug nemlig lagt grunn for sine Norgesmesterskap og sitt nordiske mesterskap, samt sine mange internasjonale triumfer. Når vi oppsøker Åge Storhaug på farsgården på Klepp, er det fordi han snart skal forlate sine kjære, men dog så kummerlige treningslokaler. I morgen setter han nemlig kursen for Köln i Tyskland, der han ved siden av å studere på Handelshøyskolen, også skal trene turning i hypermoderne omgivelser blant verdenskjente konkurrenter. I 4 år kan kyrne på gården se frem til å ha høye for seg selv, mens Åge Storhaug forhåpentligvis ikke vil savne summingen av melkemaskinene for sterkt mens han slår sine salto. Den gamle løa på farsgården er direkte årsak til Åge Storhaugs suksess. Under krigen beslagla tyskerne gymnastikksalen i bygda, og turnforeningen så seg om etter andre lokaler. Lars Storhaug, Åges far, en kjent idrettsmann i distriktet, stilte sin låve til disposisjon, og her slo alle hans 3 sønner og hans ene datter sine første flikkflakk. Inntil forrige uke arbeidet Storhaug ved Øglen kontorer i Sandnes utenfor Stavanger, og de dagene familiens fellesbil sto til disposisjon, brukte han den frem og tilbake til jobben. Åge Storhaug deltok i turnoppvisninger allerede som 11-åring, og ble betegnet som en lovende liten krabat. Senere ble han betraktet som like lovende i friidrett, med blant annet 1,87 i høyde. Og her er han sammen med eldstebror Lars, en god allround-idrettsmann med spesialitet i hekkeløp. Sitt første Norgesmesterskap vant Åge Storhaug i 1958. Samme år var han russ, og skal en tro dette bildet, lot han ikke feiringen gå ut over treningen. Siden den gang har han vist sine kunster over hele Norge, her på selveste Nordkapp. Åge Storhaug trener 4-5 ganger i uken, og låven spiller alltid en viktig rolle, selv om det finnes moderne turnhall i omegnen. Far selv er assistent under oppmykingen, og pleier dessuten gjerne følge sin sønn til alle viktige konkurranser. Han var for eksempel med under olympiske leker i Roma 1960. Og her, under de gamle bjelkene, har Åge Storhaug trent inn et av turnsportens vanskeligste sprang, en såkalt engelskmann med hel skrue, som benyttes under avslutning i svingstang. Det finnes bare 2-3 andre turnere i verden som er dyktige nok til å mestre dette avspranget i konkurranse. Og her er spranget igjen, i langsom kino. Og utført på en måte som selv Storhaug betegnet som sjelden god. En så god turner som Storhaug behersker naturligvis også andre avsprang. Her er et par å velge i. Og så skal vi få se hele Åge Storhaugs stangøvelse. En av de 3 turnøvelsene Storhaug behersker best, og som med tiden kanskje kan skaffe ham olympisk medalje. For tiden eksperimenterer han med å legge nye og vanskeligere momenter inn i øvelsen, men har foreløpig ikke turt å bruke dem i konkurranse. Dette er altså hans gamle program. Skranketreningen foregår også her på låven, og her finnes også bøylehest, høye og lave ringer. Og den som tror at selv de enkleste øvelsene er lett å utføre, kan jo prøve selv. Ja, det kan du se. Det er ikke så lett, men takk for demonstrasjonen i alle fall. Jeg la merke til da du drev og tok disse sprangene for oss i sted. Du var jo nesten borte i veggen. Er du aldri oppi? Nei, jeg har dessverre ikke vært oppi taket ennå. Men jeg håper på den dagen jeg kom oppi, for det vil være en revolusjon innen turnsporten, for en må ganske høyt for å klare det. Hvor langt er du unna nå, tror du? Ja, en halv meter. Ja, det er en trygg margin. Hva skal du gjøre da etterpå? Slå ut tak eller noe sånt? Ja, sette på en kvist eller noe sånt. Det sies at du hører med til verdenseliten i turen. Hva vil det si? Ja, det er et veldig tøyelig begrep, for
Blant de 60 beste er det veldig liten forskjell innen verdenseliten. Så det høres dårlig ut når man er med i internasjonal konkurranse og får en plassering opp i 50. plass, men det er så veldig lite som skal til at det er ikke så dårlig som det høres ut til. Du kan vel si så være blant de 20 beste, vel? Det er vanskelig å si, ja, omtrent det. Har du nådd topp? Nei, absolutt ikke. Jeg har trent i 10 år. Jeg regner med en 4-5 år til, så skal jeg være full på topp hvis det fortsetter da. Hvis det ikke kommer noe i veien. En turners beste alder er altså... Ja, 27-30 år. Og du er 24 år nå? Ja. Når du da kommer så langt, la oss si om en 4-5 år, mener du at du da kan være i stand til å komme for eksempel på medaljeplass i en eller annen av disse øvelsene? Ja, hvis alt klaffer en heller med seg og trener godt, så skulle det gå. Det er ikke umulig i alle fall, i en eller to øvelser. Hvilke øvelser da, først og fremst? Ja, frittstående først og fremst, og bøyle, kanskje svingstang. Den svakeste øvelsen din, det er? Ja, det... Jeg har ikke noe direkte svage, jeg vil si ringene er det svageste, men det er kanskje på grunn av at jeg er bedre i de andre. Her i Norge der kommer opp 3-4, så er jeg veldig god i ringer, og jeg har ikke vunnet det alltid, og det er kanskje årsaken til at de betegner det som en svag øvelse. Men jeg har full topp 10 der. Denne Tysklandsturen din, regner du med å få noe utbytte av den rent treningsmessig? Ja, absolutt. Jeg reiser ned faktisk for å komme i kontakt med tyskeren, og det er en japaner, Mitsukuri. Han skal være i Köln i 2 år og gå på gymnastikkskolen der. Og han ble nummer 5 på verdensmesterskapet dette året. Da er det jo et faktum at Åge Storhaug er kjent her hjemme, ja, den er sagt verdensberømt i Norge. Men når vi kommer til det store utland, så er det ikke så mange som kjenner ham. Og det har du jo lidd under, særlig under olympiske leker i 1960, husker vi det. Hvordan tror du, hvor mange poeng tror du du kunne tjent på for eksempel å fått være med i den russiske troppen der nede og turne sammen med dem under konkurransene? Ja, det er også vanskelig å svare på, men 2-3 poeng skulle jeg i hvert fall fått mer. Jeg kan ta et eksempel. Den russiske mesteren i ringa, Asayan, han slo meg i frittstånd i Roma, og han har veldig dårlig øvelse. Og hvis han hadde vært nordmann og jeg hadde vært russer, så hadde jeg slått han med 1 poeng. Nå slo han meg med 2/10. Du sier at turen er en vanskelig sport. Den vanskeligste øvelsen for deg, hva kan det være? Ja, tro det eller ei, det er bøylehesten. De snakker liksom om at det går fint der, og en kan ikke klikke der. Men det er det letteste apparatet å klikke i, og der en føler seg mest usikker enn en konkurranse. Og det er faktisk din beste øvelse? Ja, hvis det går fint så. Turen er jo også en nok så farlig idrett kanskje. Hvor mange ganger har du skadet deg? Ja, det har jeg ikke tall på. Sånn, mer enn mindre, men jeg har brukt begge beina. Og fått skade i ryggen og begge skuldrene. Og så har jeg noen sånn små skader utenom. Men det vil som regel gå godt, ja, og en fortsette. Så lenge du har sluppet fra det med nakken i behold, så... Ja, ja, en gang på Jordaland Fis, så dette rett ned på nakken, men det gikk heldigvis ganske godt. Du har ikke blitt skremt, og du akter å fortsette hvor lenge til? Ja, det er vanskelig å svare på, men la oss si en 10 år. Da begynner du å bli for gammel og stiv? Nei, en blir ikke for gammel. Det er en japaner som er, han er 44, og han går inn for olympiaden om 2 år. Han blir 46 da. Så den kan være med til den er 50 hvis den har energi og helsebehold. En av Åge Storhaugs spesialøvelser er frittstående, altså fri gymnastikk på gulv. Det lar seg vanskelig gjennomføre her blant kufore, selv om høyet gir alle tider spennstrening til enkelte øvelser. At Storhaug mestrer også denne delen av sitt program skal vi overbevise oss om i dette opptaket fra Norgesmesterskapet 1960.